Da er det klart for påsketrav fra Klosterskogen. De sportslige høydepunktene, de står I kø. Og så spiller vi V75 sammen med våre svenske venner. Og det gjør at dette spillemessig blir spennende, Anders. Det blir veldig spennende. Svenskene har gjort veldig mye rart til nå. Det spriker voldsomt fra den norske rangeringen. Vi skal konsentrere oss om den, men... Spillemessig interessant, det blir det garantert I hvert fall hvis svenskene fortsetter med galskapen frem til lillevikstristen Favoritt på norsk side I V75 en Titanics æresløp det 8 Gottjo BR, det en vinner? Ikke helt sikker på det, jeg tror ikke distansen noe pluss Var bra på OB sist, var med på kjøring innleggsvis Fikk et fint løp på siste indre, avsluttet raskt der Jeg har et kanonobjekt I løpet, Elver Royal Doodle, alt ble feil sist På Jarlsberg, hesten gjorde et kjempeløp sist det var lignende forutsetninger på Klosterskogen ute mot Falcon Dragon I det løpet der. Royal Doodle var best av de to, men etterpå så har Falcon Dragon gått mange gode løp, så den skal selvfølgelig regnes. Står litt sjansartig til også favoritten 8 Gottjo BR har en dårlig rygg I andre point som ikke klarer å fullføre over 2900 meter, så... Det kan bli kanskje kan bli trøbbel for de som sitter på innefilet etter hvert at andre point med I spor 1, men som sagt, Elver Royal Doodle hovedobjektet. Det vanskelig å regne på sånne løp hvor det lang distanse og Klosterskogen innefilet pleier å komme her, da, men det som Anders inne på, en andre point, hvordan det den innvirker på dette her? Jeg synes at nummer 5, Lucky Kentucky, som ikke hadde spist eller drukket sist på turen, hadde veldig tro på den for det løpet, ble 2 år fra tett, også 11, Royal Doodle, 12, Franken Dragon interessante hester å løpe, synes jeg. 2 Walter LPC har jo sittet fast ganger 2. Jeg vet ikke hvor mye som har vært igjen, men I hvert fall vært litt rann igjen, har det sett ut om. Det slik at tilleggshestene har som regel gjort det veldig skarpt I nettopp denne 2900 meteren på Klosterskogen, og jeg vet ikke om det like skarp skyts som kommer fra tillegg denne gangen. Anders var jo inne på Royal Doodle. Vi har jo 12 Falcon Dragon også som holder fin form, og som jeg ikke tror har noe problem med distansen. En hest som man skal se litt opp for denne påskeaften, det nummer 10, Høvings M. Bitlepøl. Denne hesten, den I veldig fin form, har trent veldig bra, den best skoløs, og Klosterskogens baneunderlag passer jo perfekt for Høvings Bitlepøl. Og jeg tror vel også at han skal kunne takle svingene, og det en hest som har møtt gode hester, så jeg synes den skal ha en bra sjanse. I likhet med favoritten 8 Gottjo BR, vi har 7 Restless, 6 Weekends Dome, 2 Walter LPC. Det mange om I dette løpet her, synes jeg. Gjerken, det favoritten I V75 med 2 minutter, 4 V75-løp I 2019. Hvordan sjansen her, Ola? Den grønn. Det ingen typisk klinkvinner. Jeg synes det en omgang ganske bankefattig. Men han holder formen sin, var ikke helt heldig I siste starten, Gjerken. Han jo ned en klasse nå, og han har rygg på stumneskott til å begynne med. Det tror jeg kan være gull verdt. Jeg tror han kommer til å få en fin start, og han I det hele tatt veldig ukomplisert, Gjerken. Og det skal ikke være noe I veien med formen, og dermed så lar jeg han stå ugardert. Jeg garderer. Nummer 7, Sjøkongen, var veldig så god sist de møttes, Gjerken og Sjøkongen. 4 BB Terje T synes jeg interessant her. Står, har hatt et par gode løp nå, synes jeg, så den skal jeg også ha på. Jeg tror nummer 9, Gjerken, litt på vei ut. Han pleier å miste formen når det begynner å bli varmere I været, og har gått greit de siste gangene, men har ikke noe spesielt god følelse for nummer 9, Gjerken. 2 formbomber her I 7, Sjøkongen, 12 Tante Ragnhild I sitt livsform, 6 Sangen Piril god, 5 Valdemattis god, Espen nevnt nummer 4, BB Terje T, så jeg går for en ganske bred gardering. 10 Favefax vel ikke helt sjansløs, den heller hvis han skulle gå feilfritt. Grønt fra Ola, rødt fra Espen og Anders. Habibs minneløp, det V75 3 og 2 Gretzky BR, veldig hardt betrodd på norsk side. Hva tenker dere? Jeg vel ikke helt sikker at han blir favoritt da bongen kjørt ferdig. Nummer 6 Transcendence, den kommer til å få veldig mye spill på seg I Sverige, og den I bunn og grunn bedre enn nummer 2 Gretzky BR. Jeg tror Gretzky BR kommer til å få juling hele veien av nummer 6 Transcendence. Sterk, herlig Toppes som har prestert på et høyt nivå I mange løp, kjempeløp I Frankrike, og det var jo den hesten jeg spilte til å vinne det svenske derby I fjor, så dette en ordentlig kanon. 2 og 6, det står ikke sikkert på at Gretzky BR klarer å holde unna for Transcendence. Nei, jeg prøver på nummer 2 Gretzky BR. Transcendence god, men her kommer Gretzky BR til å sitte I tett, og hvordan det Transcendence takler svingene, litt usikker på. På det også, så jeg lar det stå til Gretzky BR. Jeg synes det en åpen omgang. Jeg må ha en banker. Jeg veldig enig med Mr. Mikkelborg. Gretzky BR og Transcendence, det skal være en god dobbeltbanker I løpet. Når det to som kan vinne, da spiller jeg alltid to.
Ok. Et toppløp har vi i V75 4, 3 Sorella Rik, 4 strake seire. Den vinner her? Kan fort være det. 5 Galaxy V har jeg vært inne og kikket på YouTube-kanalen til Victoria Park og egentlig gått 2 gode løp i år. Tapt for samme hesten, Malaki, en sånn, i hvert fall en hest som ganske bra. Gått gode løp Galaxy V, så den skal jeg ha på. 12 Jimmy Green var jo knallgod sist, og langt tidligere ikke noe fordel det, men det klart at den kan være med å hyppe seg. 7 Onassis MR synes jeg også har bra form og kan være med sammen med 2 og 4 egentlig. Det et litt åpent løp her, synes jeg. Ja, det kan jo være åpent, Espen, men jeg synes jo ikke, for eksempel favoritten nummer 3, Sorella Rik, noen klinkvinner med voltestart, litt usikkerhetsmoment med det. Hesten har jo virkelig blomstret hos Erik Killingmo og skal jo ha en kjempesjanse hvis alt forløper smertefritt innledningsvis. Men se opp for nummer 8, Exploit My Day. Den trener meget bra. De har store ambisjoner med den hesten allerede første gangen ut, og jeg synes det en svært interessant hest som trener svært bra. Og så har vi jo da nummer 5, Galaxy V, som Espen innom god karakterbok og en sterk hest som skal takle svingene i Skien. Det et vidåpent og vanskelig løp. Her kan omtrent alt komme. Mye spennende hester her. Exploit med det jeg jo nevnt. Kommer ut i ny regi. Galaxy V har røket 3 ganger per rad for Macalo, eller hva det for noe. Så den har antageligvis Kolnes klart å forbedre, så den vel helt sikkert med. Onassis MR jo i kjempeform om dagen, den har vært nevnt, og så det de som står på langt tilleggere. Det vanskelig å si hvordan de kommer til underveis, så det kan skje mye rart, så jeg tror ikke nummer 3, Sorella Rik, noe banker med tanke på at det voltestart og Klosterskogen, så Tom Eik Solberg skal treffe bra for å være med tidlig, langt fremme, så jeg synes det et veldig vanskelig løp. Flere spennende hester er nevnt som lite spilt. 3 Dreambuilder i V75-5. Hva tenker du om sjansene? Sjansene kan være der, han har jo vært bra og har jo også bevist at han takler Klosterskogen på en veldig fin måte, men møter en del gode hester. 2 Marchetti skal sitte i tet, og det vel kanskje ikke noen som kommer til å nekte Storås teten i dette løpet, og det jo den interessant med sine 7% så langt, men det vil vel kanskje jevne seg litt mer ut etter hvert. Akkurat nå så jo, når vi lager dette, så jo Dreambuilder ganske stor favoritt. Jeg må jo si at jeg har tro på nummer 5, Jefferson.com, med sine 5% også. Har vært fantastisk i en lokalkjøring og vunnet på 14 over full distanse. Og vi vet også fra tidligere at nettopp Jefferson.com har vært bra etter pause. Se ellers opp for nummer 12, Faust Boko, som en hest i sterk utvikling. Han i form, og selv fra spor 12 så tror jeg han kan yppe fra seg i dette oppgjøret. Nok et vanskelig løp, men spill i løpet må jo bli nummer 2 Marzetti, sånn det ser ut på ranken både i Sverige og Norge akkurat nå. Rask fra start takler Klosterskogen, ble kanskje litt for stri i sin siste start og tømte seg for krefter. Skulle han nå teten her, så har han en bra mulighet. 3 Dreambuilder begynner å få det tøft etter hvert nå, mye tøffere løp. Nå 4 Fighting Joe var i første i V75, men Nessis ble disket for en genering, avsluttet lynrast som Thor bak Darko sist. Et veldig åpent løp, men sånn det ser ut nå, så det vel kanskje 2, 4 og 5 som de spillemessig mest interessante hestene. Her må det jo forandre seg etter han på prosentene, tror jeg. Nummer 2 Marchetti, jeg helt enig. Jeg trodde kanskje den skulle vært favoritt her. Så når den på 7%, så det hyperinteressant. Så vi får se hvordan ranken står etter hvert. Det et åpent løp. Det litt, det var en 11 Baxo Epis også, som på en måte har vunnet løp da, på Egersro nå sist, og ja, var vel ok, men vant jo. 8 Seaborn Titanic, det helt iskalt da? 1%, synes jeg har vært god i Bergen, og en hest som egentlig gjorde det bra også suspinn før, så det en bra hest, men står jo vanskelig til. V75-6, det Modins æresløp. Favoritten 4, Lomebrage. Blir det tet hele veien? Blåser litt tet og leder hele veien med i løpet var enormt, og han antageligvis enda bedre til dette løpet her, og Oderakles har ikke klart å holde Lomebrage ute tidligere, og jeg tror heller ikke han klarer det på lørdag, så jeg tror 4 Lomebrage leder som sagt hele veien. Mye mulig, Anders. Du har rett i mye. Men, og det kan du også ha i dag,
selvfølgelig. Lome Brage, han har funnet formen, da vet vi at han pleier å holde den i noen løp, og han tar nok teten i dette løpet, men Odd Herakles, det siste indre på Klosterskogen, han kan slikke ryggen gjennom hele veien. Romtveit sier jo at, han, jeg tror ikke mange som tar en lengde på han, det gjør nok Lome Brage, men Odd Herakles kan da sitte i rygg hele veien, og da får han muligheten på siste indre. Jeg blir grønn på Lomedraget, var knallgod sist. Eneste som jeg ser imot er hvis Kleppeslaveren skulle trykke opp tempo utvendt hele tiden, og at det skulle bli litt stumt til slutt. Men det er voldsomt rast av Lomedraget, så hvis det blir sånn vanlig tempo, så tror jeg ikke at Odd Herakles kommer forbi, hvis det ikke blir sånn, kjørt sånn helt gale, Mathias. Og det som er med i vurderingen her, da, at det fem Myhringeiker som kunne ha laget tempo i løpet er ikke i toppform, og Kleppeslaveren som har vært skadet og vært så lenge borte, jeg tviler på om Kjetil Jøseland klinker til og lager tempo utvendig der. Jeg tror han kommer til å sette seg i høven og kjøre til slutt. Ok, da blir det overvekt av grønt på Lome Brage, og så er det Klosterskogen Grand Prix som er V75-finalen, og favoritten, det er 8, Balfour. Rødt på Balfour, det er jo en meget god, han hadde jo en kjempesesong i fjor, sopte med seg masse penger i Frankrike, dårlig startspor, han takler nok svingene, det tror jeg ikke er noe problem, for han bryter heller litt utover Balfour, han har gått på Lillebanen og taklet den fæle svingen der, så det tror jeg ikke er noe problem med, men det er spor 8, det er pause, så det gjør at vi garderer. Fire Montor er nok ikke så veldig mye dårligere. Han tror også kommer til å takle svingene veldig fint. Fem Tripoli, nummer 7 Tripoline VP har også vært i Frankrike prestert bra. Så har vi 9 Deep Sea Dream som kan komme etter Max Mygløp. Tage Kronos kommer kanskje til å lede løpet lenge. Akkurat nå i Sverige så er det nummer 3 Floris Baldwin som er favoritt. Så her kommer det ikke til å skille veldig mye på kryssene, men det er jo et åpent løp. Ja, det er det. Det er et åpent løp på den som ikke har nevnt, Gigantin Valley, som var knallgod sist. Klart møter jo hester her som er bra, men Gigantin Valley leverte en knallprestasjon, så jeg skal ha på den i tillegg til de som Anders nevner. Det er et åpent løp. Ja, visst er det åpent, og det er jo slik at her vil posisjonene kunne muligens avgjøre veldig mye. Vi vet jo veldig lite om hestene til Robert Berg, hvordan de takler en 800-metersbane, og posisjonene, som sagt, de er svært avgjørende, og vi har sett overraskelser på løpende bånd fra dette oppgjøret ved tidligere anledninger. Men 8-4, ja, vi har også hester som nummer 6, Gigantin Valley, 1 Target Kronos, men kanskje også Floris Baldwin, da svensken er altså favoritt på den øyeblikket, det er nok litt vel optimistisk, men hesten er i veldig god form og på vei oppover, og det er enorme ambisjoner med den utover i sesongen, så kanskje med det rette løpet. Et spennende Klosterskogen Grand Prix. Favoritten ble rød. La oss se hvem som fikk grønt. Ola trykker grønt på GR-ken, så trykker Espen grønt på Gretzky BR, mens Lome Brage, det er den eneste hesten som får overvekt av grønt i V75-6 Modins æresløp. Ola, du er på plass på Klosterskogen i morgen, og det er bare for alle å ta turen dit. Absolutt. Det er en skikkelig happening, og det er bare å ta med seg løpene både på fredag og lørdag. Og for de som ikke har mulighet til å komme lørdag, så ser de selvfølgelig på verdens beste kanal, Rikshotell Direkte. Det gjør de. Fra klokken 12:00 så får du mer om dette her.